basically sushi i bolle, og det falt veldig smak. Så det får, ja, terningkast 5 fra meg. Jeg egentlig ikke så veldig glad i sushi og lignende, men det her var en positiv overraskelse, og får derfor terningkast 5 av meg. Veldig godt, så du får 5 av meg. Det var veldig mye smak i den, og det var veldig godt. Og da 5 min, naturlig. Jimba var veldig digg. Så det blir terningkast 5. Det blir 5 min. Likte kjøttet veldig godt. Men ja, den får en terningkast 4 fra meg. Det var nytt for meg, det var godt. Men jeg tror det bare blir terningkast 3. Beste! Det var det røde kjøttet. Totalopplevelsen av hele restauranten, atmosfæren og ikke minst maten blir et terningkast 6.